En norsk soldat skadet under et angrep og trenger umiddelbar evakuering. Men NAD må vente til trusselen over før de kan fly inn i kampområdet for å hente ham. En afghansk soldat skutt i hodet. Han bevisstløs og trenger hjelp til å puste. Medikene Morten og Marius må jobbe intenst med gjenoppliving når pasienten får hjertestans under evakueringen. I kamp mot Taliban blir en lokal landsbysoldat skutt i begge beina. Det NAD som evakuerer han til feltsykehuset i Meymaneh. Og Taliban har angrepet en amerikansk kolonne med rakettdrevne granater. Det mange soldater som trenger rask evakuering, og kapasiteten til NAD og traumemottaket blir satt på en prøve. I Afghanistan det I dag over 130 000 soldater fra 48 nasjoner. De utgjør den internasjonale sikkerhetsstyrken ISAF. Norge bidrar med I overkant av 500 soldater til forskjellige baser I den nordlige delen av Afghanistan. Der har de operasjonsansvaret for Faryab-provinsen, et område på størrelse med Telemark og Buskerud til sammen, hvor det bor litt over 800 000 mennesker. De norske soldatenes hovedoppgave å utdanne og støtte den afghanske hæren og politistyrker til å bekjempe Taliban. I provinshovedstaden Meymaneh har den norske hovedstyrken på 350 mann sin base sammen med andre allierte. Det utifra denne militærbasen det planlegges, koordineres og gjennomføres operasjoner sammen med de afghanske hær- og politistyrkene. I tillegg det opprettet en rekke mindre operasjonelle baser rundt I provinsen. De kalles FOB, Forward Operating Bases, eller fremskutte operasjonsbaser. Faryab har lenge vært en rolig provins, men I den senere tiden har opprørsaktiviteten økt, og det oftere sammenstøt mellom allierte styrker fra ISAF og opprørere. For å bekjempe denne utviklingen iverksettes derfor stadig flere militære operasjoner. Konsekvensen et økende antall skader. De trenger medisinsk hjelp, og de må hurtigst mulig evakueres. Ofte fra et ufremkommelig landskap frem til det norske feltsykehuset I Meymaneh, hvor traumeteamet står klare. Denne evakueringen det helikopterevakueringstjenesten NAD som har ansvaret for. NAD sin hovedoppgave jo nettopp det å være på beredskap for å kunne rykke ut så raskt som mulig. Med helikopter, med medisinsk personell ombord, sånn at vi kan få startet behandling og få dem til sykehus så raskt som mulig. Det nærmer seg valg I Afghanistan, og det forventet mye opprørsaktivitet. For at afghanere skal få avgitt sin stemme, skal ISAF sammen med afghanske militære og politistyrker sørge for sikkerheten. Det settes nå I gang en større operasjon, ledet av amerikanerne I norsk teig. Det amerikanske kommandør for de styrkene på bakken. Den operasjonen vil jo da bli en ganske stor operasjon hvor det har felles ressurser med amerikanere, nordmenn og afghanske sikkerhetsstyrker. Det en ganske omfattende og godt planlagt operasjon som for Medvac sin del betyr at det fort kan bli mye oppdrag fordi at det mye mennesker involvert. Vi har fått være med I ambulansehelikopteret ut på deres evakueringsoppdrag I denne perioden. Jeg forstår det. Altså, man som har klart seg bra der. Vi får en scramble hvorav det en norsk pasient. Snakk om en splintskade eller en skuddskade under pågående kamphandlinger I Ghowrmach. Det en mer alvorlig diagnose, blir det vurdert som. NAD skal til Ghowrmach, en fremskutt operasjonsbase for å hente 2 pasienter, en afghansk og en norsk soldat. Det mulig observert I området, ca. 300 meter fra posisjon. Har du noe informasjon om hvilke våpentyper fienden har? Det litt kaotisk, vi vet ikke helt hva som har skjedd også. Men en pågående kamphandling, da begynner vi å sette oss visse kriterier for å fly inn I området.
Det som utfordringene på den turen her jo at det et angrep som fortsatt virker å pågå i FOBen, eller mot FOBen. Så det litt uklart trusselsituasjon rundt og hvor disse opprørerne befinner seg og hvor de angriper fra. Vi må innhente litt ekstra informasjon før vi kan dra da. Vi velger å starte opp maskinene og vente i maskinene, klar til å ta av, til vi får siste nødvendig informasjon. I tillegg til ambulansehelikopteret følger alltid et sikringshelikopter med for å gi nødvendig beskyttelse. Vi ventet på forsterkninger. Det var sendt CAS, eller Close Air Support. Det var snakk om at det kom Apache opp fra MES som skulle støtte styrkene i går marts. Det jeg tenkte når vi sto på bakken der, ja, nå det 4 dager at jeg skal dra hjem til Norge. Det skulle tatt seg ut og bli skutt ned nå. Så får vi beskjed fra Obsen at vi klarert til å ta av, at oppdraget autoriseres. Natten her så det ingen måne og veldig mye sand i luften, så det en av de typiske nettene i ørkenen som veldig mørke. Vi flyr med nattbriller med NVG, men det veldig dårlig sikt. Vi vet jo at terrenget rimelig flatt i det området vi skal i. Det bare små, lave sandfjell. Så vi har god kontroll på høyden og ser bakken hele tiden, og velger å fortsette nedover. Så det en nordmann, en TIG 200 meter rett på utsiden av FOBen, som har fått en splint bak på høyre bak på ryggen, og han kritisk. Han norsk. Det at det en nordmann, det gjør ikke noe forskjell, men det klart det gjør noe med oss, i og med at det her kanskje en vi kjenner. En vi har suttet og spist lunsj med, eller har snakket med, eller har trenet med. Så det klart det gjør noe med oss det. Før vi kommer inn så har vi bestandig kontakt med de på bakken. Og vi får hele tiden oppdatering på situasjonen. Og i utgangspunktet skal ikke vi fly inn hvis det hot område. Det vil si at det fiender i nærheten som skyter. Men folk happy med å gå inn i en hot zone, ok, så gjør vi det. Det at muligheten der for at man offrer livet for oppdraget, det noe som ligger i bakhodet hele tiden, og noe som vurdert. Vi har jo med denne eskortemaskinen, og det jo på en måte livvaktene våre, så de kjører inn først og gjør en vurdering, og eventuelt tar håndgrep hvis det må gjøres. De gjør det de kan for at ikke vi skal bli skadet, og pasientene vil ha med oss. Vi tar en vurdering på hvor fienden hva slags våpen vi har, og så bestemmer vi oss hvordan vi skal fly etter det. Både rutevalg og valg av høyde, og hvordan vi skal bruke eskortemaskinen når vi kommer inn til området hvor pasienten På feltsykehuset i Meymaneh venter traumeteamet og bakkemannskapene på oppdatert informasjon. Det var litt spent stemning når vi skulle inn og lande. Når vi får radiokontakt med de på bakken, så ber vi om en situasjonsoppdatering. Og når vi kom inn, så var det blitt ganske rolig. Så vi valgte å fly inn fra den retningen det var minst sannsynlig at fienden hadde stått. Og vi hadde eskortehelikopter med oss som sikret områder for oss. Det alltid litt spennende å stå på en plass i mørket, selv om man har vært der på dagtid. Men vi visste jo det at en av skadene som hadde vært var på grunn av RPG. Og mens vi står på bakken så hører vi at bakkestyrkene snakker med eskortehelikoptere og ber de kikke i et område som de mener at de har sett opprørende. Mens vi sto på bakken her, så kom det kun en pasient. Og vi ønsket jo å stå kortest mulig tid på grunn av trusselen som var i området. I det jeg går ut og får pasienten bærende inn bak i maskinen, så står jeg et par sekunder egentlig bare og venter på at det skal skje et eller annet som gjør at det kommer enda et bårlag, i hvert fall noen personer som hjelper en person gående. Det skjedde ingenting, og jeg sier fram til
pilot og sysse på at det mangler en pasient, det kommer ingen. Så når det kun kom en pasient, og vi så ikke noe antydning til at det skulle komme en pasient nummer 2, så spurte vi på radioen om de hadde en pasient til, og svaret var nei. Så da tok vi av. Vi begynte ikke å diskutere det med de på bakken der og da. Vi var interessert i å komme oss av bakken igjen så fort som mulig. Jeg tenkte litt på det på vei inn, at det kunne være en trussel mot oss på bakken. Men det litt sånn at når vi kommer inn i situasjonen, så fokuserer jeg veldig på det som skal gjøres. Og tanken der, men den kommer ikke frem igjen før vi på en måte har tatt av igjen og er ute og i sikkert område. Så sikkert som det kan bli da. Og da kommer tanken frem igjen at ja, det gikk bra denne gangen da. A, B, C normal, og han bevisst. Når han norske soldaten kom inn, så lå han på magen. Jeg så jo fort at han var skadet i ryggen, han hadde en bandasje og det sivet blod. Men jeg så jo også at han var våken og kunne snakke med han. Så før jeg hadde fått på han sambandet, så roper jeg til han, går det bra? Og prøver å holde tommelen foran ansiktet på han. Og det første han spør om ja, hvordan går det med afghaneren? Får vi med oss afghaneren? Det var liksom første reaksjonen hans, ikke sant? Så da ble jeg på en måte litt glad, for han var våken, og han tenkte faktisk på makkeren. Så var han trønder, han hørte jeg faktisk han. Det var positivt. Kan ikke gå gærlig da, vet du. Den norske soldaten kommer til traumemottaket, men må evakueres videre. Det blir en kamp mot klokka når en bevisstløs pasient får hjertestans under evakueringen. En landsbysoldat skutt i foten under et angrep fra Taliban. NAD evakuerer ham til feltsykehuset. Og en amerikansk kolonne angrepet, og flere soldater trenger evakuering samtidig. En norsk soldat evakuert etter å ha blitt skadet i et angrep på en norsk base i Gormac. Han skal til traumemottaket på feltsykehuset. Den norske soldaten har fått nødvendig stabiliserende behandling under transporten av medikene Lars og Bjørn. Nå traumeteamet klare til å overta. Starting on the first ringer acetate. Heart rate's 109. I'm getting another blood pressure now. Let me know when you get 134 over 74. 1, 2, 3. Let's get this started. That one's marked. 1, 2, 3 straight up. 1, 2, 3 down. Hold it uncomfortable for a second, okay? Next right. Det kan være tresplint for en saks skyld. Men han har jo også en på lateralsiden, altså på venstre flanke. Det venstre. Og han har inngangshår på høyre. He took looks like some shrapnel to his side and to his back, and we thought they were two separate wounds. But we can't find the shrapnel, so now we think it was through and through, so we're just going to evaluate it to make sure it stayed superficially and that there's nothing deeper. But he looks stable, his labs are good, so I think he's okay. Det føltes jo veldig godt å se at hans situasjon var veldig positiv da, i forhold til hvor ille den faktisk kunne være. En pågående kamphandling der nede ofte relatert til styrker tett opp mot FOBen. Det jo et vanskelig område som Norge opererer i, og det har jo vært gjentatte angrep mot den basen i de siste 6 månedene. Men det jo alltid hyggelig å se at situasjonen bedre enn det man hadde forventet når man flyr ut. He had a couple fragmentary injuries, one in his flank and one in his back. And basically he was stable here, and we evacuated him to Mazar-e Sharif to the Roll 3 so that he could get some further imaging studies.
Hendelsen fikk også oppmerksomhet i norske medier. Offensiven i distriktet pågår fortsatt, og det har vært nye sammenstøt. Det tar derfor ikke lang tid før en ny skade blir rapportert inn til NADs operasjonssentral. Alt flyoperativt og medisinsk personell får informasjon om oppdraget på operasjonssentralen. Dette dreide seg om en skuddskade i hodet. Og vi fikk høre at pasienten var bevisst. Kampene pågår i området Khwajakinti, og en soldat trenger evakuering. NAD har en responstid på 15 minutter. Det er tiden fra alarmen går til de skal være i lufta. Fikk jo vite rett før vi skulle gå ut av OPSen, for da kom den siste oppdateringen at pasienten var bevisstløs. Det er en kategori A-pasient. Det vil si at det haster, og pasienten må være hos kirurg hurtigst mulig. Det handler om å redde liv, og når vi snakker om å redde liv, så er tid faktor nummer 1. Når alarmen går, når det er et menneske, en kollega som er hardt skadet, afghansk, amerikansk eller norsk, så må vi kunne rykke ut og komme inn til pasienten så raskt som mulig. Passenger complete. For å trene på sant, du får dekkelsjekk. Flight control, restriction is good. Setting and training. Når vi får en alfa, så forbereder vi oss på det. Prøve å ligge i forkant av det vi får inn. Så da forbereder vi oss på at vi måtte legge en pasient i narkose, forberede intubasjonsutstyr og trekke opp masse medisiner. Så på den turen så tror ikke jeg så mye ut av vinduet hele turen. Vi bare forberedt hele tiden på hva vi skulle få inn i maskinen. Det er en alfa-pasient, non-collision forces, det vil si en ANSF. Det er nede i landingsområdet som vi hadde i går, det vil si 50 minutter tur-retur. Han har en RPG Blast, og han blør ifra et øre, det er det vi vet. Echo 1-3, pop, smoke. Parallell i hans. Kaster fra venstre, bak til 90. Bare sånn. Vi nærmet oss landingszona, så fikk vi vite at pasienten var livløs. Så når vi landet og fikk pasienten inn i maskinen og fikk et overblikk over skadene til pasienten, så vi at dette var alvorlig. Marius heller på litt med døra og ser meg å sette seg, og da har jeg konstatert at pasienten ikke puster. Prøver å gjøre kjevetak og sånn først, og ser om han begynner å puste. Så ser jeg at munnen er full av blod. Så lagt ned en svelgtube i første omgang og begynte å begge og si til han at jeg må ha intuberingsutstyret med en gang. Intuberte pasienten, det gikk overraskende greit. Og det så med en gang at brystet hevet seg når jeg fikk ventilasjonsbeggen på. Så jeg ventilerte den litt opp med litt hurtig overtrykksventilasjon for å prøve å få saturasjonen opp, da. Sånn at kroppen fikk noe mer oksygen tilført. Strømmen har gått i operasjonssentralen, og deler av kommunikasjonsutstyret er flyttet ut. Kort tid etter at du fikk intubert pasienten, så fikk pasienten hjertestans, altså asystole. Vi ga beskjed til fartøysjef, pilot, at vi har hjertestans ombord, så de tar hensyn til det. Og jeg startet hjertekompresjoner. Alt det der skjedde jo rett etter take-off, egentlig. Det gikk jo mange minutter før vi fikk den asistolen. Vi jobbet ganske hurtig frem til det. Ja, vi fikk puls på pasienten. Altså, han fikk egen hjerterytme 2 ganger i løpet av disse her 20 minutter vi brukte på turen inn, da. Men den forsvant etter kort tid igjen, og vi måtte starte med hjerte-lungeredning på nytt.
Jeg vet ikke hvor varmt det var da, men det var vel rundt 40 grader, også inne i helikopteret. Det var ekstremt slitsomt å holde på, men vi sto på. Vi fortsatte, og vi ba også på radioen når vi nærmet oss, sa frem at vi hadde hjertestans i maskinen. Bakkemannskapene får endelig oppdatering og kan starte forberedelsene. Stans, skutt i hodet. Jeg skal ut sammen med bårelaget. For jeg må sannsynligvis jobbe med komprimering og ventilering hele veien inn. Lander om 12 minutter, 11 nå. Også trykke på, og dere er klare at det vil bli gynging. Hjertekomprimering under transport på båre må planlegges. Ok, det er stans. De driver og jobber med gjenoppliving i helikopteret. Når de lander, gjør vanlig prosedyre, bare venter til det er klart å få den ut. Men med en gang han kommer ut, så kommer Harald til å ta luftveiene, overta det. Så kommer jeg til å drive og komprimere hvis det fortsatt skal gjenopplives. Så det tror jeg vi skal. Og så er dere klar over det, at det vil bli, at jeg vil trykke, sånn at det kan bli risting. I den fasen vi skal akkurat ut av helikopteret, så er det litt trangt. Da får ikke vi til å fortsette å gi pasienten luft og komprimere, så da må det stå noen i døråpningen og fortsette. Så da kom Erik og Harald ut og tok over etter andre mens vi kom oss ut av maskinen. Og vi fortsatte med hjerte-lungeredning hele veien til Mero, til sykehuset. Report. Gunshot wound in head. Cardiac arrest since 15 minutes ago. First asystole. Last time we checked PEA. We've given him adrenaline and atropine. Intubated 5 minutes after pickup. Pupils doesn't react with light. Blood pressure is not possible yet. Here. Okay, we're still back into your. Det vi fortsetter med nå er egentlig bare hjerte-lungeredning. I påvente av å se om man kan få en målbar puls, eller et målbart trykk på han. Han må ha en væske, og da krever vi også at vi har store IV-linjer. Nå har vi fått inn 2 IV-linjer. Spørsmålet nå er hvor lenge man holder på før man egentlig bare avslutter det. Yes? No problem. Okay. Stop. Stop. Traumeteamet må til slutt gi opp gjenopplivingsforsøket på denne pasienten. Do you agree? Do you agree? Do you agree? Okay, we call it. Okay. As long as Selvfølgelig så blir det sterke inntrykk på oss, og en har jo behov for å bearbeide sånne ting. Det har vi et veldig godt system for, og etter hvert oppdrag så debrifer vi det som er av hendelser og det som vi vil ta opp. Samtidig så prater vi jo mye med hverandre i det medisinske miljøet om utfordringer og opplevelser vi har hatt. Når man er sykepleier og har valgt det som et yrke, så liker man å hjelpe mennesker som har det vondt og er syke og skadet. Gjør det en kan, sånn at de får det bedre. For meg så er det veldig personlig givende å
hjelpe mennesker. Today, Charlie. Yep. Scramble, scramble, scramble. Enemy 2 miles southwest. Green smoke. Medikene Morten og Marius er fortsatt på vakt. Vi får høre at dette her er i Khwajakinti, et område hvor det pågår en stor aksjon. Det tar ca. 24 minutter å fly til Khwajakinti. Det vi er mest redd for er jo store, massive blødninger. At det er store kar som er blitt avrevet. Klart det på en sånn pasient så er jo det å få kontroll over blødningen hvis ikke det er gjort. Samtidig må vi tenke smertelindring, vi må tenke oksygen. Vi forbereder oss best vi kan på det scenarioet som er forespeilet. Norske styrker bidrar aktivt med mindre taktiske enheter i den pågående operasjonen. Det er en slik enhet som nå har rapportert inn skaden. Heading 144, check. I Faryab-provinsen er det over 1000 små landsbyer som huser om lag 800 000 mennesker. Det er ingen organiserte afghanske militære enheter i det området vi skal til, men lokale landsbybeboere er utstyrt med våpen og enkel militær trening fra de allierte styrkene. Det er en afghansk Arbaki-soldat som er skutt. Arbaki er en afghansk heimevernssoldat egentlig, som har blitt gitt våpen, men ikke uniform. Og han har lov til å bruke det våpenet for å forsvare landsbyen, og kun i landsbyen. Han har ikke lov til å bruke det ellers. Så det her var i en landsby som de pågående operasjonene foregår i. Vårt fokus er jo da å stanse den primære blødningen, og få den under kontroll, og gi pasienten eventuelt væske og smertelindring. Vi så adekvat behandling som vi får til. Det er en kategori B. Han har skuddskade i begge beina, og det er en afghansk soldat. Så, ja. Tida ut er 24 minutter sånn cirka, så det går fra take-off og ta han tilbake cirka 50 minutter. Landsbysoldaten har mindre skader, men må amputere. NAD og traumemottaket sprenger kapasiteten når 7 amerikanske soldater må fraktes til feltsykehuset etter et angrep fra Taliban. NAD er på vei for å hente en skadet Arbaki-soldat som er skutt i begge beina etter kamper i landsbyen sin. Det var veldig mye sand, så vi har litt utfordringer med det, og det er litt vanskelig å se hverandre, og alt blir brunt. De norske bakkestyrkene som har rapportert inn skaden, har også gitt pasienten førstehjelpsbehandling. I det tørre landskapet blir all sanden pisket opp under landing. Pasienten er derfor dekket til. Ja, først jeg gjør det, jeg ser jo at pasienten er våken. Han så på meg, og når jeg viste tommel opp, så viste han tommel opp. Jeg fortsatte å undersøke pasienten, så det vi fant ut var at han hadde mindre skader i begge føtter, antageligvis splinter etter skudd, mulig rikosjett. Og så hadde han en skade i setemuskelen, hvor han antageligvis også har fått en rikosjett eller en splint. Her i Afghanistan på landsbygda er jo sånne skader farlig, fordi han kan få infeksjoner, og en får ikke noe adekvat behandling for infeksjoner, og en kan jo dø av infeksjon. I det ufremkommelige landskapet kan det være langt til nærmeste sykehus. Foruten 33 helsesentre finnes det kun 3 sykehus. Det best utstyrte sykehuset ligger i Meimane og har drøyt 100 sengeplasser. På landsbygda er det mangel på infrastruktur som vann og avløp, og det er svært ustabile strømforhold. Det er også store begrensninger med tilgang på elementært kirurgisk utstyr, medikamenter, bandasje, såpe, røntgenutstyr, laboratorium og fagpersonell. Vi klarte å smertelindre pasienten, og han viste tydelig tegn på at han hadde det bra. Og vi så jo at de vitale puls og blodtrykk og saturasjon og alt så bra ut.
Og det er jo ikke alltid det er så lett for en afghansk mann fra landsbygda å føle seg trygg når han sitter i et helikopter, som han aldri har gjort før, og blir behandlet og stå med masse utstyr og hjelm og visir og sånne ting. Det kan jo virke ganske skremmende. Det var tydelig at han følte seg trygg og ivaretatt. Det var fint. This is Aibak Key. He has been gunshot wound in both legs or frags, they don't know exactly. Vital signs stable. We have given him a total of 15 milligrams of morphine, 10 milligrams of Afipran, and 500 milliliters of Ringer. Blood pressure 127/97. Plantar wound on the left foot also. Little laceration on the lateral aspect of the left knee. You asked him if he has any numbness in his legs. Can he feel everything down here? Does it feel normal? Skuddskadene i det ene benet og i baken var ikke store, men den ene tåa må amputeres. The enemy was right about 100 meters away from him. As soon as he came out of the compound to join the rest of his friends, he was running towards his friend that he got shot from backside, the enemy. His feet and his leg was bleeding, and still because he was trying to not to be captured by the insurgents, so he was trying to reach his friends, so he was about 100 meters away from the guys. So finally, despite he was injured, he got shot, but still he tried to walk to join them. Pasienten transporteres til det lokale provinssykehuset i Meymaneh for restitusjon. De amerikanskledede pågående operasjonene i landet har resultert i kamper lenger sør i provinsen. Vi møtte i Opsen og fikk beskjed om at dette her var 2 amerikanske pasienter i Khwaja-Kinti. Begge var kategori A og hadde skudd- og splintskader. Det har vært et angrep på amerikanske styrker. Et pansret kjøretøy har blitt truffet av flere RPG, rakettdrevne granater. Det har også vært skuddvekslinger. Vi forbereder oss på alt som vi kan bli møtt da. Begynner mentalt å innstille deg på hva du skal gjøre når du er på veien ut i helikopteret. Trekke opp medisiner, gjøre klar væske, gjøre klar oksygenutstyr og intuberingsutstyr eventuelt. For å håndtere kategori alfa, altså hardt skadd pasient. Det har kommet inn en oppdatering fra de amerikanske styrkene, og flere soldater trenger evakuering. Jepp, samling her, gutta. Det er 3 amerikanske kategori alfa. Vi vet ikke skadene på dem enda. Jeg skal gi beskjed hvis vi får noe mer oppdatering på det. Ok. Bare lag igjen! Du har det med! Mottak av 3 pasienter er ikke rutine hos NAD, og de trenger en rask omorganisering. Flere kommer for å hjelpe til med å lage 3 bårelag. Det er ikke alle som har deltatt på bårelag før, så Eirik gir en hurtig innføring. Ok, det er ingen rolle hvem man du bruker, for ikke gjøre det når Medvac coming in from the northeast. What is the situation on ground? The situation on ground is LZ. No enemy contact. Clear to mark LZ with green smoke. I've got 2 walking, one who has a gunshot wound to the buttock. You have the ability to take 3. If 1 meter and 2 walking, we can take all 3. Jeg får med 1 båre og 2 sittende pasienter tilbake nå. En båre og sittende, det mottatt.
kommer nå 3 amerikanske sårede, kategori A, i norske helikoptere opp hit. Såkalt da kritiske sårede, og så det snakk om flere sårede som de da forsøker å få sendt til Herat med amerikanske helikoptere. Så det kan potensielt bli veldig mye mer som skjer. Update. One patient category A, gunshot in his arm, and number 2, also a gunshot in his back. He's got morphine and ringer, and number 3 has got some shrapnels in his face. That's all I know. They'll be here in about 5 minutes. Nye meldinger kommer. De amerikanske styrkene trenger evakuering av enda flere soldater fra samme område. Det siste jeg har blitt informert om at det en mass injury, og at vi må bare gjøre oss klar på å reise ut flere ganger for å ta imot flere pasienter. Så vi vet ingenting om hva som har skjedd eller noe sånt ennå. Så det blir suppe, hot refueling. Så skal de av gårde og hente flere, tror jeg. De første 3 pasientene transporteres til feltsykehuset mens helikopterne hurtig klargjøres for neste tur. Drivstoff fylles med maskinene i gang, en såkalt hot refuel. Maskinene hadde blitt fylt opp med nytt drivstoff. Vi hadde fylt opp maskinene med det utstyret vi hadde brukt, mens Harald og Erik hadde levert våre 3 pasienter til Mero. Og vi fikk da melding om 4 skadde amerikanere, 4 katter, og de hadde fått en RPG i fronten av sitt kjøretøy. Og når det er kategori A, så skal du helst kirurg innen en time. De første 3 pasientene undersøkes. Walking patient, shrapnel wounds to his nose. No drugs, no IV, as we've been told. En granat skaper en kraftig trykkbølge og kan gi store indre skader. De undersøkes derfor nøye av legene. En av pasientene har en skuddskade i baken. So he was shot in the buttocks, through and through. He's doing okay, he's stable. We're just going to clean up the wounds and bandage him up, and he should be okay. Inn her, ut der, inn der, ut der. 4 hull, 2 rumpeballer, 4 hull. Sykula har gått inn, den borte. Lucky shot. Altså, precaution. Ja, greit. Vi degree for landing. 1 minutt, så vi inne, gutta. Copy, 1 minutt. Du sitter gaven. Ja, ingen går, så backboard ligger. Vi fikk kontakt med en på bakken, han som tok ned helikopteret. Etter hvert så fikk vi 3 pasienter ombord. Det veldig bråkete omgivelser dette her, og det var vanskelig å kommunisere. Ja, dere har det fremme at vi har kun 3 pasienter. Ok. Jeg vet ikke hvor den 4. pasienten ble av. Så etter en stund så tok jeg avgjørelsen på at vi bare måtte lette. I det vi letta, så besvimte pasienten som satt nærmest meg. Da frykta vel jeg og Marius det verste, at det kan være at det var indre blødninger. Men jeg fikk konstatert at pasienten pusta, så jeg bare prøvde å holde den oppe, sittende oppreist, og sikre at pasienten pusta. Når vi kom opp i lufta, så fikk vi kommunikasjon med amerikanerne igjen. Og det her endte med at vi etter noen minutter snudde, og fikk hentet ut den 4. pasienten også. Risikovurderingen vår var at det var bedre å få med alle sammen. I og med at vi hadde motorkraft nok til å gjøre det, så tok vi med alle sammen. I stedet for å fly 2 turer, eller la dem være igjen. Negative, this is Spirit coming back in to get number 4. Medevac has come back. Okay, 15 minutes to hospital. Spirit out, Hailstorm 1-2. I tegn heller sånn, eller gående. Sånn, da skal du ha båre. Sånn, da skal jeg noen til å støtte på. Yes, er det greit? Med ytterligere 4 skadede soldater trenger NAD hjelp til mottak av pasientene. Feltsykehuset stiller med nødvendig transport. Kåre! Ja? Bare lag 3 etterpå.
Det er bra. Flere av de amerikanske soldatene klarer å gå selv, og trenger derfor ikke hjelp av bårelag. Ingen av de 7 amerikanske soldatene har livstruende skader. Jeg må si som sjef for NAD så er jeg veldig stolt over det gutta og jentene presterte i går. Og han amerikanske ground commanderen, han bakkekommandøren der nede, han takket meg for den medisinske evakueringen. Han hadde fått en veldig god service, mente han. Og det tror jeg han har rett i. Jeg tror vi gjorde et godt stykke arbeid på denne operasjonen i går. My buddy took shrapnel to the nose, and I got him into the back of the vehicle and had just escorted a medic into the vehicle, and that's when I got shot in the behind. They pulled me into the back of the vehicle, started treating me, packing the wound, and let's say about 10 minutes later they put me in the back of another vehicle and got me out of the danger zone. And that's when the Norwegian medevac came and picked me up and brought me here. Siden NAD ble opprettet i 2008 har de flydd hele 155 oppdrag. De har evakuert 182 personer, deriblant 46 nordmenn, 37 andre ISAF-soldater, 66 afghanske allierte, 17 sivile og 8 opprørere. Opprørsaktiviteten i provinsen øker, og det er stadig oftere sammenstøt. Antall ISAF-soldater og koalisjonsstyrker øker også i Faryab. Den norske basen bygges kontinuerlig ut for å ta imot flere soldater. For å dekke det økende behovet har også NAD inngått et samarbeid med den amerikanske helikopterevakueringstjenesten. 5 Black Hawk-helikoptere med mannskaper og medisinsk personell jobber nå i et tett og koordinert samarbeid med NAD.